Ja, dette var jo en fin start på dagen. Det blir ca. 27 grader i dag. Det forventes ikke en sky. Og trærne de kommer ikke til å bevege mer på seg. Det skal være helt vindstille. Snart på tide å ta en tur med bobilen. Om en ukes tid. Ta med deg Guadalupe. Nå skal det bli så varmt her at det kan være greit med en tur til Guadalupe. Nei, ha en fin dag. Dette er jo en nydelig start på dagen.